Nå skal vi se litt på praktisk bruk av jQuery. Så her har jeg tenkt å bruke de sider som vi hadde fra forrige uke. Og jeg har kommentert ut stort sett alt innholdet i alle funksjonene, men jeg har latt funksjonene stå her. Og siden er litt sånn som før, så når jeg trykker på knappene her, så kaller han funksjonene. Så når jeg trykker endre overskrift, så kaller han en funksjon, men innholdet i funksjonen er kommentert ut. Og dette er fordi at jeg skal legge inn jQuery her for å vise hvordan jeg vil løse dette med jQuery. Her har vi koden for websida, og her er det lenket opp jQuery via Google, sånn at jeg er trygg på at jeg har en god webserver som leverer jQuery, så det er rask. Og så er det stor sannsynlighet for at folk som går inn på mine sider allerede har catchet jQuery fra den siden her. Ellers har jeg ikke gjort noen endringer på siden. Så da skal jeg, før jeg går i gang med å vise hvordan jeg vil ha løst disse oppgavene, så skal jeg gi et lite tips. jQuery er et veldig stort bibliotek. Så når dere begynner å lure på hvordan ting er, så kan man gå inn på jqapi.com, og så kan man inn her finne ut og søke om om forskjellige funksjoner i jQuery. Dette er ikke den offisielle jQuery-siden, men jeg synes det er en veldig god søkefunksjon på den siden her. Så jeg anbefaler den. Nå vil se litt nærmere inn på de forskjellige funksjonene og hvordan de virker, med gode gode eksempler. Ok, nå var det nevnt. Så tilbake til oppgaven, og skal vi se litt på hvordan vi løser den. Oppgave 1. Ny overskrift. Skal vi se her. Endre overskrift er slik at når brukeren klikker på knappen endre overskrift, endres innholdet i første paragraf i stedet for. Altså, når jeg trykker på endre overskrift her, så skal første paragraf her oppe endre seg. Og første paragraf, den har en ID på para 0, ser jeg herifra, husker jeg. Og den skal få den ifra det elementet som har ID-en ny overskrift, som er den tekstboksen her borte. Ok, da er det bare å gå i gang med koding. Og da starter vi alltid med dollartegnet for å si at nå kommer det noe jQuery. Og hvis dere ser videoen til Leikning, så snakker hun om dette med hvor viktig det er at hele dokumentet er lastet før du begynner å kjøre jQuery, eller noe som helst kode. Og eksempelet hun bruker er document.ready. Og det vil... Men det er andre måter å gjøre det på. Og i de nyere utgavene av jQuery så kan man rett og slett bare... nå har jeg lagt inn parentesen, og så kan man skrive funksjonen inn her. Og ved å gjøre det, så sikrer jeg at denne funksjonen ikke kjører før hele Doom, altså hele HTML-dokumentet lastet. Så dette er en sånn fin sikkerhetsfunksjon som har kommet inn, i stedet for å skrive document ready. Så nå har jeg funksjonen. Og så tar jeg en krøllparentes. Og nå kan jeg skrive alt inni her, men for å gjøre det litt mer lesevennlig for meg selv, så pleier jeg å dele på flere linjer når jeg skal demonstrere dette. Og så avsluttes det hele med en vanlig parentes og en semikolon. Da kan jeg bare markere den siste parentesen her og se at det er den samme som er den første. Og krøllparentesen åpner og slutter. Da kan jeg altså skrive selve koden som vil gjøre her inne. Så det første jeg gjør, jeg vil finne tak i det elementet som jeg skal endre, som er første paragraf her oppe. Og jeg kan se her nede at den har en, hvor har jeg den? Den har en ID 0. Egentlig så skulle dette her ha vært inni her. Da er det bare å gå i gang med selvkodinga. Dollartegn. Parentes. Gåsøgne. Hashtag. Hashtaggen gjør at vi snakker om en ID, så nå skal vi adressere direkte til en ID. Og det er para 0 jeg skal ha tak i.
Og hva er det jeg skal endre på paranull? Jo, jeg skal endre teksten. Eller det vi også kan gjøre, det er vi kan bruke inner HTML. Så jeg skal endre inner HTML der. Og hva skal jeg endre til? Og bare for å teste at den koden her virker, så gjør jeg det bare med et par gåsehud og skriver hei på deg. Sleng på en semikolon, lagre, og så oppdaterer siden her borte for å se hva som skjer. Nå henter han ikke teksten ifra tekstfeltet her, han rett og slett bare skriver ut den teksten inne her. Oi, her er det et eller annet som ikke virker. Ja, jeg må vel kanskje se på koden her, skal vi se. Ja, inner HTML er det som vi har brukt før. Det er derfor. Tekst. Så jeg skal endre tekstdelen i paragrafen i stedet for inner HTML. Det er det samme delen av HTML-tegningen som jeg endrer. Skal vi se. Lagre. Refresh siden. Ja, nå virker det. Ok, så jeg vet at når jeg trykker på knappen, så endrer jeg det som står oppe i paragrafen. Jeg ser en gang til. Står først på her og trykker og hei på deg. Ok, så nå vet jeg at i hvert fall får tak i riktig paragraf, og jeg får tak i tekstelementet som jeg skal endre. Men jeg skal jo ikke endre at hei på deg, jeg skal endre det til at det er innholdet i den tekstboksen her borte. Så da må jeg ha tak i tekstboksen. Så da fjerner jeg bare gamle innholdet. Og så må jeg ha tak i den. Og da er det bare et dollartegn for å si at nå skal vi ha tak i et nytt element. Parentes, gåsøyne, og det jeg skal tak i er da må jeg ha en hashtag, altså en hashtag for å si at jeg skal tak i noe basert på ID-en. Her ser jeg den gamle koden, og den heter ny overskrift. Så jeg bare går inn og kopierer den. Men jeg skal ikke ha tak i hele den, for hele den vil jo på en måte være hele tekstboksen. Jeg vil bare ha innholdet. Og hvis vi ser før, så skriver vi value. Men her holder jeg å skrive valg. Og så en parentes der. Og så må jeg vel faktisk ha en parentes på slutten også, tror jeg. For å telle parentesene riktig her. Ja. Så her blir det litt mye parenteser å telle. Skal vi se om det virker nå. Lagre. Refresh. Jeg bare trykker på den nå med blank boks. Da blir den blank. Og hei på deg. Endre overskrift. Og nå virker det. Så den koden her erstatter det som står her. Den gamle koden kunne også vært komprimert litt. Men hvis jeg går her oppe nå og komprimerer den her. Når man er vant til å skrive jQuery, så vil man nok fortere skrive det på denne måten her i stedet for. Altså bare en liten linje som gjør alt det samme. I neste videoen så skal vi se på oppgave 2.